Hei folkens, og velkommen tilbake til Reise-TV'en, og velkommen tilbake til Bayern i Tyskland. I forrige episode så du blant annet det her. Men så kommer vi meldt mye regn da, vet du, ikke sant? Og da blir vi nødt til å finne ut hva gjør vi videre da. Vi tåler regnskurer i 2 år, men det var liksom teppebelagt i 5 dager med regn. Værmeldingen i Alpene og det sørlige Tyskland har ikke blitt bedre etter det her, så vi har bestemt oss for å dra til Gardasjøen i Italia. Lite visste vi på det her tidspunktet at det meldte uværet kom til å berøre også oss om godt over en uke. I took a stroll downtown this evening when I heard music echo through the night. The same old songs that I heard the night before. So I started running so I wouldn't be too late. Nei, da har vi faktisk kommet til Østerrike. Vi er på vei over Fernpass. Vi er på vei mot Innsbruck. Og nå står trafikken i 7 sten her oppe bakka, så vi står her nå og venter. Om 11 kilometer så er det en plass som skal selge GoBox. Og det skal vi komme tilbake når vi kommer dit. Hva er en GoBox for noe? Det er noe som vi må ha, vi som kjører bobil over 3,5 tonn i Østerrike. I didn't think that I would ever see your face again, but I was wrong. I can't believe Da har vi kjøpt oss en GoBox for å kunne gjøre opp for oss på langs motorveiene i Østerrike. Det blir spennende å se, for her er det jo et hvordan gjør det? Nei, det herligheten kostet 85 euro. Det var minstebeløpet. Men så er det så at når du leverer tilbake denne GoBoxen igjen, så får jeg igjen mesteparten av pengene minus 5 euro. Så nå kommer C-momentet. Den her skal nemlig plasseres i frontruta, og da tror jeg kommer til å ta bort den der andre. Men vi har vært borte her så ikke det blir så mye virvar. Men han skal stå lenger ned. Da er det unboxing. Og det er jo litt sånn ser det ut. Og det her skal være på frontruta. Der er den på plass. Man blir trukket penger fra GoBoxen etter hvert som man kjører på motorveien. For vår bil så koster det 2 euro og 27 cent per mil. Det er dog noen strekninger som har langt høyere bompengesatser. Skal man for eksempel kjøre motorveien fra Innsbruck til Brennepasset ved den italienske grensa, så koster det 25 euro for hele strekningen på 35 kilometer. Vi snakker da om 84 kroner per mil. Vi valgte stort sett å kjøre på landeveien i Østerrike. Vi ønsket å få sett mest mulig av landskapet og landsbyene på vei til Italia. Og selv om det blir litt lenger å kjøre, så er det langt rimeligere enn å kjøre på motorveien. Free
Her Gardasjøen. Og en litt grå dag. Vi kom hit I går og fikk oss en plass på en campingplass som ligger helt ved sjøen her. Veldig idyllisk plass. Nå skal vi rusle oss en tur rundt omkring I nærområdet her. Vi på nordsiden av Gardasjøen. Gardasjøen jo Italias største innsjø, og den ca. 50 kilometer lang. Vi befinner oss nå I byen Torbole, som ligger helt nordøst ved Gardasjøen. Den har I underkant av 3000 innbyggere, og her det turisme som gjelder. Det alle former for seilsport som den viktigste turistattraksjonen. For I Torbole det alltid seilvind. Vi bodde på camping Bella Vista, hvor vi hadde inngang direkte fra strandpromenaden. Dette var en velholdt camping med romslige oppstillingsplasser. Vi hadde 2 overnattinger I Torbole før vi bestemte oss for å dra videre sørover. Vi ville kjøre på det østsiden av Gardasjøen ned til byen Sirmione. Dette en strekning på 75 kilometer som byr på flott utsikt og charmerende småbyer, selv I regnvær. If I would win the lottery, you wouldn't be happy for me. But if I blew it all in one day, you'd be there to hug my pain away. 'Cause in tricky situations, you are the best friend that I've ever had. But it's such a funny feeling when you get in all apart. To get to see you again. You only have a heart when mine is bleeding. Some kind of friend you're never here. Hei folkens, vi befinner oss akkurat nå I innsjekkinga med Sirmione camping. Vi har kjørt hele Gardasjøen nedover I dag, fra nord til sør, og står nå klar for oss å få sjekket inn og få oss på plass her I Sirmione. Turen nedover 76 kilometer lang, og vi har brukt 3 timer og 17 minutter på hele turen faktisk, og gjennomsnittsfarten gir jo da 22 kilometer I timen. Da har vi fått en plass, og vi skal kjøre etter en sånn golfbil for å bli tildelt den plassen vi skal bo på I natt. Vi var litt heldige over at vi får plass da. Ja, han bilen som kom etter oss, han snudde igjen, så jeg. Ja, og han hadde 2 hunder. Han hadde 2 hunder, og det var ikke lov, vet du. Nei, det så jeg. En liten og en mellomstor på sånn. Ja, hund ikke tingen. De skal på Italia på ferie.
Sirmione ligger på en halvøy i Gardasjøen. Det var ca. 3 kilometer å gå fra campingen til den historiske delen av byen. Den ligger helt ytterst ute på halvøya. Borgen Castello Scaligero vokter over inngangsporten til gamlebyen. Og her var vi ikke helt alene, for å si det mildt. Det kun innbyggerne og tilbringertjeneste som får lov til å kjøre med bil inn her. Som turist så får du ikke lov til å ta med deg noe som helst slags kjøretøy inn. Det være seg trampsykkel eller sparksykkel. Når man kommer innenfor borgen, så finner man hoteller, restauranter, barer, butikker og flere bygninger med stor historisk verdi. Og så var det overraskende mange bolighus her, så det her er et levende samfunn også når turisttrafikken ikke er så heftig som den lørdagen vi var der. Da er vi tilbake på landeveien igjen. Vi skal ta oss tilbake til Østerrike, den samme veien som vi kom, nemlig via Autostrada A22. I og med at det er søndag og følgelig ingen tungtransport på veiene, så hadde vi forhåpninger om at det her skulle gå veldig greit. Men nei da, det var utrolig mange tyskere som var på vei hjem fra et weekendopphold i Italia, og det her medførte tidvis til køer på autostradaen. Vi brukte 4 timer på en 20 mil lange strekninger fra Gardasjøen og opp til Brennerpasset i Østerrike. En gjennomsnittsfart på 50 km i timen på autostradaen er ikke så mye å skryte av. Køen på bomstasjonen like før grensa mot Østerrike reflekterte også den store trafikkmengden. Det gikk 15-20 minutter her også før vi fikk gjort opp for oss og kjørt videre. I neste episode kjører vi gjennom Østerrike og til Garmisch-Partenkirchen i Tyskland. Og så må vi jo en tur innom Moseldalen, selv om vi var der i fjor også. Så heng med, så får du se hva som skjer.